Jeg kan vise litt flere muligheter. Nå tar jeg et helt annet bilde. Dobbeltklikker på det. Da kommer det også opp i Camera Raw. Her er jo, jeg skal se, vi kan se at jeg har tatt det med vilje, med skjev horisont. For da ser jeg at jeg skal rette opp horisonten her. For det ser jo ut som Stokmarknes er på tur. Da har du et verktøy her oppe som ser ut som en linjal. Og så da bare dreg ut en stripe der jeg mener. Ser, der jeg mener at horisonten er. Sånn cirka langs den husveggen der. Det burde jo være vannrett. Så kroppet han bildet og rettet det opp, trykket enter. Nå må du være på grunnleggende igjen for å kunne gjøre det igjen. Nei. Ja, så jeg trykte bare oppe på linjalen, på den øverste verktøylinjen her. Og da har han rettet opp bildet, og så det ser ut sånn høvelig greit. Man kan gjøre det samme, man kan bruke den samme linjalen loddrett også. Du, sånn som det bildet her, hvordan vil du ha... Her også vil jeg gjøre noen små eksponeringer på dette bildet, eller jeg synes det er litt undereksponert. Så hvis jeg går litt på exposure her, og da blir jo egentlig disse delene av bildet, gata blir alt for lys. Så jeg kan prøve å gå ned igjen, og så gjør jeg noe som er litt artig. Jeg kan gå her, på den som heter HSL og slash grayscale. Og så kan jeg si at jeg skal bare justere opp eksponeringen i de blå tonene. Og da går jeg i blå tonene og ser her, luminance er jo lyshet, saturation er fargemetning, sant? Så jeg kan gå her og se at de blå delene av bildet skal være eksponeres opp. Så da tar han ikke hele bildet, men bare blå tonene. Skal vi se, nå var du på hvilken ut av de tre? Nå er du på luminance. Ja, luminance. Lystetthet. Lys. Med lysmetning. Ja. Da skal jeg justere opp. Nå velger jeg å justere opp bare de blå. Og så kan jeg se at, la oss si at jeg skulle bare eksponere opp også. Det her er røde, den røde brygga her nede. Så kan jeg gå og se at de røde delene av bildet skal være litt lysere. Ser dere at det er bare noen deler av bildet. Og oransje deler. Ja, og det er på grunn av også at det er råfil. Veldig enkelt å jobbe med at du henter ut på bare data. Jeg går bare videre mens jeg gjør opptaket nå, sånn at dere ser på det, så kan dere prøve det etterpå. Så her, hvis vi ser videre opp på denne verktøylinjen her oppe, vi skal gå gjennom noen flere verktøy, så ser du at jeg har noe som heter Adjustment Brush. Da kan jeg sette punkter, Knut Ivar, du kan bare prøve å gjøre det etterpå, så ser du her. Ja. Nå kan jeg sette deler av bildet jeg vil justere på. Så hvis jeg trykker på den, så ser dere at det kommer opp en egen ny meny og en pensel. Så kan jeg se at den maler ut langs der, for eksempel. Og da kan jeg sette eksponeringen bare på deler av bildet. Eller fargemetning, eller sharpness, alle innstillingene jeg har gjort. Og jeg kan også velge hvor stor skal denne brushen være, og hvor mye feather, altså hvor mye sånn overtoning skal det være, sånn at det ikke blir en hard kant. Hvordan vil du ta valg et område? Jeg bare tegner ut området. Men når du ser du at han, altså nå har jeg fått deg... Ja, så nå har jeg, det gir muligheten til å tegne ut det eksponeringen, og du kan lage flere, sant? Hvis jeg nå skal for eksempel justere lyshøyden på havet på en ny, så trykker jeg på new der, og da vil jeg kunne
gå litt opp på eksponeringen og tegne ut at havet skal være litt lysere. Sånn. Og da har jeg to, da er det to, her ser du, hvis jeg holder over så ser du, der var den ene, og der var den andre. Ja. Ser du det? Så har jeg to justeringer gjort. Skal jeg ta de bort, så kan jeg bare trykke på den sånn, og så trykke slettetasten på tastaturet, så forsvinner justeringen. Du kan også dra ut et filter, i stedet for en sånn pensel. Dra et filter som jeg skal justere på. Det er et gradert filter som jeg kan justere på eksponering. Det var den som låter høyre, gradert filter, ja. Ja. Ja, så det er de enkle. I tillegg så har vi også for å fjerne røde øyne. Jeg vet ikke hvor ofte det er et problem lenger. Men man kan dra ut og fjerne røde øyne, men det er egentlig ikke et problem. Da finner man øyne for å ta bort det. Nå tar det også bare å velge done, og så har han gjort de endringene i det bildet. Ja. La oss si at vi har den harddisken, du tar opp mappen og viser alle mappen på harddisken, så skal du søke etter noe. Da kan det være greit å bruke de nøkkelordene. Så hvis jeg skulle ha for eksempel det bildet der, så kan jeg legge til et nøkkelord på det bildet som vil følge det bildet, uansett hvor det ligger på en harddisk eller. Og da går vi i det som heter keywords, det heter sikkert nøkkelord hos dere, det kan finnes ved å gå i window. Og så ligger det heter keywords panel hos meg på engelsk. Metadata panelet, eller nøkkelord panel. Nøkkelord panel, ja. Ja. Og der ligger det liksom noen eksempler da. Men ved å trykke på pluss her nede, så kan jeg lage mine egne. Det er sånn lite plusstegn i det nøkkelord panelet. Jeg fikk det panelet opp på høyre. Ja, det kan du få. Det kan hende. Man kan ikke gjøre flytt. Så det er pluss der nede, ja. Nytt nøkkelord. Så la oss si jeg lager et nøkkelord som heter buss. Og det skal være merket. Og så lager jeg et nøkkelord som heter stokkmarknes. Og at det skal være merket på det bildet. Så nå vil de nøkkelordene, de vil ligge i det panelet mitt, sånn at jeg slipper å skrive de inn hver gang. Jeg kan bare hake av for at de hører til. Så hvis jeg da vil ha det nøkkelordet på flere bilder, så kan jeg merke flere bilder. Og så kan jeg hake av Stokmarknes og buss på flere bilder. Legg til nøkkelord. Hvordan... Det er et lite plusstegn for å legge til nøkkelord. Det ligger nederst til høyre i det nøkkelordpanelet. Hvis
må repetere litt her, for nå har jeg oppe et bilde i Bridge. Ja. Så jeg så tror jeg at jeg har satt et nøkkelord på det, men det er ikke sikkert. Hvis du trykker på det bildet, er det haka A? Det er sånn hake, det er sånn, sånn firkantige bokser bak ja. Nøkkelordene. Og hvis det er haka A før, så står det hake i den firkanten, ja. Så er det nøkkelord på det bildet. Ok, da er det ikke. Nei, da må du trykke på den haka. Ok, og da kan jeg merke for eksempel 10 bilder og så sette en sånn... Hake, ja. Og hvis det da går opp her, hvis du ser her, Knut Ivar, hvis det da går opp i søkefeltet her, og så søker jeg på Stokmarknes, så vil kun de bildene som jeg har markert Stokmarknes komme opp i. Hvis jeg da søker på Bru, så vil kun de bildene jeg har hakket av med Bru komme opp. Søker jeg på buss, så vil kun de som jeg har markert med det komme opp. Da fikk jeg det til. Yeah. Så det er en mulighet for å sortere bilder på, at det blir enda lettere. Det er klart det er litt jobb når man legger inn bildene og må gjøre dette, så det kan være noe man ofte ikke gjør hvis man har dårlig tid og sånn, men det er i hvert fall en mulighet. Det som er litt uvant å jobbe i Bridge i forhold til å jobbe i Lightroom, er at jeg er litt sånn usikker på hvor jeg navigerer fra det ene vinduet til det andre. Altså, i Lightroom så er det jo på Develop eller Library. Hvis jeg tar avisen sitt ståsted, altså aviseieren sitt ståsted, så er det jo et stort ønske om at flest mulig bilder blir sendt inn. Ja. La oss si at vi skal, la oss si at vi skal nå eksportere noen bilder. Ja. Skal vi til JPG? Og da kommer jo det der tingen med at du tenkte at ok, hva er arbeidet? Altså det er mye arbeid med de råfilen. Hvis jeg nå tar og skal se... Jeg skal se at jeg skal alle de bildene... La oss si at jeg var fornøyd med alle disse bildene. Dette var, de som ligger her var mine ferdige bilder. Eller la oss nå si at jeg bare tar de som var merket med stjerne og de som var fargekoder. Eller bare stjerne, sånn. Det var de fem bildene skal jeg ha med. Det er de jeg skal bruke. Så har du et panel som heter Exporter. Og da kan man lagre disse til harddisken. Hvis jeg dobbeltklikker på det, Save to Hard Drive. Den export, hvor den ligger under? Hvordan... Det ligger et... Hvilken meny må du ha aktiv for å få eksport? På Windows så ligger det Export Panel. Hva det heter på norsk? Det nederste av de der. Jeg tror ikke den er her. Jeg har på engelsk i år. Har du ikke den? Nei.